Du? Hei, kunne du dempe deg litt? Hva? Kan du dempe deg litt? Jeg sitter med som bamse. Ja. Hvorfor bamse? Verdens sterkeste... Hvorfor bamse? Ja. Det var eneste de hadde i Narvesen som ikke hadde med seg eget selvangivelsesbilag. Nei, jeg skjønner ikke helt hvorfor det så mye folk her i dag. Det bare 4 dager igjen, da. Ja. Skulle dere vært hjemme og fulgt ut selvangivelsen? Selvangivelsespøkelse kommer! Merket jeg sånn guffs fra de 1000 hjemme rett inn i studio her. Var den TV-kvelden ødelagt, liksom? Ja, ja, ja. Skjønner jeg at jeg ferdig for lenge siden med selvangivelsen min. Jeg fylte den ut i november, jeg. Ja, da synes jeg liksom at jeg hadde tjent nok. Er du redd for å fylle ut selvangivelsen din? Du er ikke det? Vet du, det er no, du er ikke det. Det er noen som er det, skjønner du? Og det er noen som... Jeg har aldri vært det! Nei, men det er noen som er redd for å fylle ut for en klov, vet du. Og det... Det skjønner jeg ikke forenklet selvangivelse er omtrent som dagens dobbel. 2 kryss og ferdig. Ja, men, ja, kanskje vinnersjansen litt større på dagens dobbel, da, men jeg vet ikke. Men der synes jeg i hvert fall, der har jeg en nisje. Der har jeg tenkt å starte egen rådgivningstjeneste for folk med forenklet selvangivelsesangst. Og da kan jeg, ja, kan jeg starte et lite firma som heter ja, Økogym, for eksempel. Gym, det er meg, da. Og så kan folk ha liksom sånn, kan jeg ha spalt i alder som folk kan skrive inn til kjære Økogym? Jeg har gjentatte ganger forsøkt å sette kryss i riktig rute, men det skjer ingenting. Hvorfor? Fortvilet fra Nesodden. Kan jeg si sånn, kjære fortvilet fra Nesodden, har du prøvd å ta hetten på kulepennen? Kroner skal jeg ta for en selvangivelse. Blir 900 kroner per kryss, det. Er nesten som å stjele godteri fra unga, vet du. Er du redd for Økokrim, ta en tur til Økokrim.